Ok, nå har vi 3 minutter og 33 sekunder. Ok, Dag har fått på årets første, eller største sudre, virker det som. Fy flate, mann. Nei, ikke ta den. Jeg får den inn, jeg bare strammer, men jeg har litt lyst til den. Det er gøy. Det heter det, du sliter dem ut. Ja, det. Høst, sommer på Sørlandet. Kan ikke få det bedre. Fy faen, det er svære, mann. Nei, jeg er ikke så svær. Jo, den er en god kilos, mann. Kanskje 1,3. Åh, se på det der, mann. Sydre i lange vannet. Skal du ha en god motsatt? Nå ligger han i på ryggen, ja. Nå har du han, man. Nå er det fin ut. Look at the beautiful mama. Oi. Svære greier. Kan vi se i forhold til en turbøy. Ja, flott fisk. Ja, fin. Fin fisk. Ja. Ikke noe mat på det. Det er min glade fangstmann. Tyvbager sødre. Sødre min. Tyvbager sødre. Happy campers. Lange vannet. Midnattssol. Ja, midnattssol. Se her. Ah, yeah, man. Woo! Det er akkurat som en rekscent. Svelte han det? Kveldsol på Sørlandet. Vi er i september. Godt og varmt. Brenner bål, drikker øl og fisker. Everybody is happy. Life is good. Litt smile. Skal dere se? Release! Sånn overfor. Svømme. Målån i hold. Farewell to Valhall, my friend. Catch and release. Lykke til neste fisker. Oh, yeah, man. Det var flott.